Hallo alle sammen, velkommen tilbake til en helt ny video her på kanalen min. Hvis du ikke har hørt meg før, så heter jeg Tuva, og i dagens video skal jeg vise dere hvordan jeg lager august-setupet mitt i bullet journalen min. Før jeg begynner med selve setupet, så har jeg tenkt å vise dere en liten flip-through av juli-setupet mitt. Som dere sikkert vet, hvis dere også bor i Norge, så har den sommeren vært veldig rar når det kommer til været. Så derfor har jeg ikke klart å nå målet mitt om å bade mye, og heller ikke målet mitt om å bli brun, rett og slett fordi det ikke har vært så veldig mye sol. Humøret mitt har likevel vært ganske bra faktisk, noe som egentlig overrasker meg litt, men det er jo positivt. Jeg har også klart å fylle ut store deler av habit-trackeren min, utenom den delen som handler om typiske sommerting. Når jeg begynte å filme denne videoen her, så hadde jeg ikke fullført juli-playlisten min enda, så jeg fikk ikke filmet hvordan resultatet ble. Men hvis du har lyst til å se det, så har jeg lagt ut på Instagram-brukeren min, som står på skjermen nå. Og her kan dere også se hvordan ukesidene mine ser ut, nå som jeg har fylt dem ut. Og da kan vi vel egentlig begynne med selve videoen. Aller først har jeg tenkt å vise dere hvilke produkter jeg bruker gjennom denne videoen, og de er også linket nede i beskrivelsen. Vanlig så kommer jeg da til å bruke mine Tombow brush pens, vannpenselen min, en hvit penn fra Signo, en svart 0,3 mm penn fra Stettler og en lineal. I tillegg så kommer jeg til å bruke noen washi tapes fra Spectroscope, og også pastell akvarellmaling fra Prima. Og da kan vi endelig begynne på selve setupet. Denne måneden så bestemte jeg egentlig ikke hvilket tema jeg skulle ha før jeg begynte å tegne. Jeg visste egentlig bare at temaet mitt skulle være lilla, så det var det jeg tok utgangspunkt i. Men nå som jeg vet hvordan alle sidene endte opp med å se ut, så kan man vel for så vidt si at temaet mitt ble 8 kanter, fordi denne formen går igjen veldig mye på alle sidene. Så temaet mitt er jo basically lilla 8 kanter. Som dere ser så har jeg allerede rukket å skrive ned overskriften, og det jeg gjør nå er å tegne opp en ramme hvor jeg da har tenkt til å lime inn et akvarellbilde som jeg skal male etterpå. I tillegg så har jeg også tegnet opp noe som skal ligne på blomstene jeg har bildet av på siden, som da er lavendelblomster. Jeg vet at tegningen min ikke ligner helt på lavendelblomster, men jeg brukte i hvert fall det som inspirasjon. Og jeg tegner også opp noen 8 kanter, sånn som jeg snakket om i stad, i tillegg til 3 fjær. Og da kan vi begynne å fargelegge. På denne siden så velger jeg å tegne opp en grå ramme rundt hele siden, fordi jeg synes det ble en fin detalj. Før jeg da begynner å bruke lilla fargene mine til å fargelegge så å si alle detaljene på siden. For å få litt ekstra detaljer så legger jeg også til en gulaktig teip over blomstene, sånn at det skal se ut som at de blir holdt sammen på grunn av teipen. Og jeg finner også fram en lilla og en litt gråaktig teip, og fester disse oppå hverandre over fjærene. Og da kan jeg begynne å male dette akvarellbildet som jeg snakket om i stad. Måten jeg gjør dette på er rett og slett bare å prøve meg fram litt med blå, rosa og lilla, og så maler jeg rett og slett bare helt til jeg har et resultat som jeg er fornøyd med. Når jeg er ferdig med hele bildet og det har tørka, så tar jeg fram den hvite pennen min og begynner å skrive ned en quote. Før jeg da bruker limtingen min til å lime dette bildet inn i den boksen jeg lagde i stad. Og da kan vi vel egentlig si oss ferdig med hele forsiden, og vi kan gå over på kalendersiden min. Så det første jeg gjør på kalendersiden er å skrive ned overskriften, og også da 2020 bak, sånn som jeg alltid gjør. Før jeg da begynner å tegne opp 31 bokser, og jeg fikk inspirasjon til å lage disse boksene på den måten jeg gjør det fra det bildet dere ser på skjermen nå, så det er ikke 100% min egen idé. Når jeg er ferdig med å tegne opp alle disse boksene, så lager jeg goals-boksen min, og de målene jeg har denne måneden er altså innenfor de samme temaene som alltid, nemlig bullet journal, YouTube, skole og annet. For å få litt mer detaljer på siden, så velger jeg også her å tegne opp et par blomster i tillegg til noen 8 kanter. Og så tegner jeg opp en ramme sånn som jeg gjorde på forsiden, rett og slett fordi jeg har lyst til å ha et akvarellbilde her også. Og da kan vi gå over til å fargelegge, og på denne siden så har jeg valgt at overskriften min skal være både lilla og grå. Og så velger jeg å fargelegge detaljene på samme måte som jeg gjorde på forsiden, i tillegg til at jeg velger at fargene mine i goals-boksen skal være rosa-ish og grå.
Og her kan dere også se hvordan jeg har tenkt å fylle ut hver dag i løpet av måneden, og dette gjør jeg da ved å fargelegge den øverste streken i hver boks. Og da er vi ferdige med alle tallene, og vi kan begynne på akvarellbildet. Dette bildet lager jeg egentlig på akkurat samme måte som det jeg gjorde med bildet på forsiden, altså ved å bruke lilla, blå og rosa, og bare prøve meg litt fram med at jeg får et resultat som jeg liker. Når bildet er tørt, så tar jeg fram mittepennen min igjen, og jeg velger å skrive Back to School på dette bildet, fordi augustmåneden tross alt er Back to School-måneden i Norge. Og så klipper jeg vekk de hvite kantene før jeg deler bildet i to. Og dette gjør jeg rett og slett fordi jeg skal lime inn bildet der hvor siden deles i to, så det gjør det rett og slett enklere for meg å dele bildet i to også. Og så bruker jeg da den samme limtingen som jeg brukte i stad til å lime bildet inn. Og også her velger jeg da å legge til en teip som på en måte holder fast blomstene mine. Men da kan vi vel egentlig si oss ferdig med hele kalenderen, og vi kan gå over på Mood Tracker-siden. Denne måneden så har jeg valgt å lage Mood Trackeren min på en litt annen måte enn det jeg har pleid å gjøre. Så det første jeg gjør er rett og slett å lage en gigantisk åttekant midt på siden, og denne lager jeg da dobbel. Og deretter så begynner jeg å dele opp åttekanten min i 31 ruter, før jeg da skriver inn nummer i hver av rutene. Og vanligvis så pleier jeg å skrive Mood Tracker på toppen av siden min, men denne gangen så har jeg bestemt meg for å skrive det på midten, altså inni åttekanten. Deretter så skriver jeg ned alle moodene mine, og moodene jeg har tenkt til å tracke denne måneden er glad, sliten, moody, trist, helt ok og trøtt. Og det her er da de fargene jeg har tenkt til å bruke for å tracke moodene mine denne måneden. Jeg velger også å fargelegge overskriften min lilla. Og så tar jeg frem den lilla og den grå-ish-typen som jeg brukte på forsiden min for å legge til litt ekstra detaljer på siden. I tillegg så tegner jeg også opp en blomst ved siden av overskriften min fordi jeg synes siden var litt kjedelig. Og da vil jeg egentlig si meg ferdig med Mood Trackeren, og vi kan da gå over på Habit Trackeren. På denne siden så har jeg også denne måneden valgt å gjøre det sånn som alle andre gjør, nemlig ved å tegne opp 9 figurer siden jeg har 9 vaner, og så fylle ut hver og en figur med alle numrene fra 1 til 31. Jeg synes egentlig dette er ekstremt mye unødvendig jobb i forhold til den trackeren jeg vanligvis har, men jeg hadde likevel lyst til å prøve det selv og sjekke hvem metode jeg liker best, siden jeg ikke har prøvd denne metoden tidligere. Og som dere kan se, så har jeg begynt å tegne opp 9 miniversjoner av den åttekanten som jeg lagde på Mood Tracker-siden min. Og jeg har valgt å ikke vise dere at jeg skriver numrene på alle sammen, fordi det er veldig kjedelig for dere å sitte og se på det. Og de vanene jeg har tenkt å tracke denne måneden er å drikke vann, gå ut av huset, spille piano, se på noe, trene, nå målet mitt i livestream, poste på Instagram, ikke spise godteri og snakke med noen. Og de fargene dere så på skjermen nå er altså de fargene jeg har tenkt å bruke til å tracke habitene mine. Vanligvis så ville jeg valgt 9 forskjellige farger til å tracke habitene mine med, men jeg klarte dessverre ikke å finne 9 forskjellige farger som matchet temaet mitt, så i stedet så bestemte jeg meg for å bruke 3 av fargene 2 ganger. Og det fungerte egentlig like bra som hvis det hadde vært 9 forskjellige farger, så jeg er ikke misfornøyd med det. Og som dere ser så bestemte jeg meg for å bruke den lille typen min på denne siden også. Da kan vi egentlig si oss ferdig med Habit Trackeren, og vi kan gå over på spillesesidene mine. Denne måneden så har jeg valgt å lage spillesesidene mine på samme måte som jeg gjorde det i forrige måned, altså ved å bruke 2 sider. For å beholde temaet mitt så har jeg valgt å tegne opp 8 kanter i stedet for is, sånn som jeg gjorde i juli. Men utenom det så er dette setupet så å si helt prikklikt. For å få litt detaljer på denne siden, så velger jeg å tegne opp en ramme, 3 blomster og 1 fjær. Og da kommer vi egentlig gå over på fargeleggingsdelen. Og som dere ser, så har jeg valgt å bruke 3 forskjellige farger på åttekantene mine, nemlig lyselilla, rosa-ish og lysegrå. Jeg synes overskriften min ser litt kjedelig ut, men jeg har ikke lyst til å bruke noen farge på den, så i stedet så velger jeg å lage en strek under den, og jeg synes faktisk at denne streken hjalp overraskende mye. Og da kan jeg begynne på akvarellbildet mitt. Og dette lager jeg på nøyaktig samme måte som jeg har gjort det gjennom hele videoen. Det er ikke så mye forandring. Jeg bruker lilla, blå og rosa, og jeg bare prøver meg fram helt til jeg får resultatet jeg vil ha. Når bildet er tørt, så tar jeg fram den hvite pennen min og skriver denne quoten som dere ser på skjermen nå. Jeg synes den quoten er skikkelig fin, og den passer helt perfekt til siden min, siden den tross alt handler om musikk. Sånn som på kalendersiden min, så skal jeg også her lime inn bildet der hvor sidene deles, som vil si at jeg må dele det i 2 før jeg limer den.
Og der kan vi vel egentlig si oss ferdig med spillesidene, og vi kan gå over på treningsplanleggeren. Jeg har tenkt å bruke Chloe Tings treningsprogram denne måneden også, men i stedet for å bruke det programmet som jeg brukte i juni, så har jeg valgt å bruke den challengen som hun kaller for Flat Tummy Challenge, og denne varer da i 28 dager. Og jeg har selvfølgelig linket til den nede i beskrivelsen. Og måten jeg lager denne planen på er rett og slett ved å tegne opp 5 vannrette 14 cm lange linjer nedover på siden, og 6 loddrette 10 cm lange linjer med 2 cm mellomrom. Deretter så skriver jeg ned tallene fra 1 til 28 før jeg begynner å fylle inn hele tabellen. Og jeg skriver også ned hva forkortelsene jeg skriver inn i rutene betyr, helt nederst på siden. Det er noen ting i denne planen som er frivillig om man vil gjøre eller ikke, og disse er da markert i blå. Og da kan vi gå over til å fargelegge hele siden, og som dere ser så bruker jeg lilla både på overskriften og til å fargelegge planen. Og jeg bruker en slags rosa farge rundt forkortelsene. Og da vil jeg egentlig si meg ferdig med treningsplanen også, og vi kan gå over på ukesidene. I denne måneden så har jeg valgt å lage ukesidene mine på 2 forskjellige måter. Den ene måten kommer jeg til å bruke på uke 1, uke 3 og uke 5, og den andre måten bruker jeg på uke 2, uke 4 og uke 6. Derfor kommer jeg bare til å vise dere hvordan jeg lager uke 1 og uke 2, men dere kommer likevel til å se hvordan alle de andre ukene ser ut helt på slutten av videoen. Som dere ser så har jeg valgt å skrive week 1 oppå en grå-ish teip, og jeg har også skrevet 1. til 2. august inni en 8-kant. Jeg bestemte meg også for å bruke den lilla tusjen min til å lage en strek over og under teipen, og også både fargelegge skriften inni teipen og 8-kanten med den samme fargen. Foreløpig er det ikke så mye mer jeg kan gjøre på denne siden den blir fylt ut i løpet av måneden, så da kan vi gå over på uke 2. På denne siden så bestemte jeg meg for å skrive week 2 i 8 kanter, for så å skrive 3. til 9. august oppå en teip. Og også her bruker jeg lilla fargen min til å fargelegge 8-kantene. Og det er vel egentlig alt jeg kan vise dere fra ukesidene mine nå, så da kan vi gå over på goodbye-siden min. På denne siden så har jeg valgt å tegne opp en 8-kant midt på siden, og inni denne så skriver jeg goodbye august. Deretter så bestemmer jeg meg for å tegne opp 2 fjær, 3 blomster og 9 8-kanter. Før jeg da bestemmer meg for å bruke lilla fargen min til å fargelegge den store 8-kanten. Jeg finner også ut at jeg har lyst på noen hvite detaljer på 8-kanten min, og blar derfor tilbake i boka for å gjøre dette på alle de tidligere 8-kantene også. Deretter så bruker jeg de samme fargene som alltid til å fargelegge både fjærene og blomstene. Og så bruker jeg grå, rosa-ish og lilla til å fargelegge de små 8-kantene. Og også her så legger jeg på hvite detaljer. Deretter så tar jeg den lilla teipen min igjen og fester den nederst på siden, før jeg også tar den gråaktige teipen og fester den over den lilla. Og jeg bruker også den gulaktige teipen til å få det til å se ut som at både fjærene og blomstene blir holdt fast. Jeg synes fortsatt det er noe som mangler, så jeg bestemmer meg for å lage en grå ramme rundt denne siden også, sånn som på forsiden. Og når jeg har gjort det, så kan jeg egentlig si meg ferdig med hele siden. Og det vil også da si at vi er ferdig med hele setupet mitt. Tusen takk for at akkurat du så på hele denne videoen. Det betyr utrolig mye for meg, og jeg håper virkelig at du har lyst til å følge med videre. Hvis du har lyst til det, så håper jeg du trykker på abonner-knappen, og også at du går inn på Instagram og følger brukeren min der. Jeg har linket til både Instagram-brukeren min, spillelisten min på Spotify og Chloe Tings treningsprogram nede i beskrivelsen, sammen med alle produkter som jeg har brukt i denne videoen.